In less than 2 weeks, the sun will again turn and it will be darker. And in about 2 months, it will be colder and colder and colder. And we will again be able to be happy people. Hvordan spiser man en elefant? En bit av gangen. Hvordan går på beina til Nepal? Et skritt av gangen. Det kan ikke gå galt, bare man har trua på at det er bra. Kjenner det for selv de beste menneskene. Det som før var lett og spennende plutselig blitt en skrekk og skremmende. For da man trenger sine beste venner. Hvis din vei blir for lang.